Alexander Rybak og Didrik Soli Tangen satte en definitiv stopper for spekulasjoner om rivalisering og uvennskap, da de på Akershus festning stemte i Everly Brothers udødelige Dream for Dagbladet. Dream, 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 dream when I want you. In my arms when I want you. And all your charms whenever I want you. All I have to do is dream. Dream, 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 dream. Dream, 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 dream.